Jula nærmer seg med stormskritt, og jeg gleder meg allerede til juleevangeliet på julaften. Men er du en av de typene som liker litt grovere historien? Ja, da er Edel Hammersmarks nye julebok kanskje noen ting for deg. Se her. Til jul, Morten, så ønsker jeg meg først og fremst fred på jord. Og så kunne jeg vel kanskje sagt også Banos, ett års forbruk av Banos, nye langrennsski og primstav, men jeg ønsker meg fred på jord, og det sier jo ganske mye om meg som menneske. Det gjør det. Ja, det synes jeg. Men du, før jul så har det jo vært en del julebord. Hvordan er Edel på julebord? Nei, jeg oppfører meg ordentlig, altså jeg drikker en del akkevitt, og så er det rett ned på Olafia-klinikken dagen etterpå, og så er det bare unntaksvis at jeg må ha en utskrapning noen uker etter det igjen, altså. Så det er helt vanlig. Har det skjedd i år? Nei, i år har jeg sluppet det. Du gjorde det? Ja. Så bra. Og nå har du skrevet en inspirasjonsbok om jula, Edel. Hvorfor har du gjort det? Altså, folk gjør så mye feil når det gjelder jula. Altså, du for eksempel, hvor mange slag baker du? Null. Ja, og det er i hvert fall feil. Folk pleier å si 7, men det er 34 du skal bakke. 34? Altså, det du må få med deg er hornsaltsnipp. Og da er det 5 kilo hornsalt oppi den. Må ikke være uraus på hornsalt. Folk gjør så mye feil. Det ser helt jævlig ut. Ja, nei, det er kjempegodt. Og det røsker litt sånn godt opp i første juledagen når du er litt sånn på bakpå. Men du, den boka her har lest litt inn. Ganske drøye saker. Er du ikke litt redd for å støte noen midt oppi jula med sånne ting? Nei, vet du hva? Altså, dette er en inspirasjonsbok som jeg håper er til glede, som er stort sett av fakta om jula og om Jesus. Og hvis folk blir støtt av det, da føler jeg at de må gå i seg selv, rett og slett. Ingenting blir sensurert bort? Nei, altså, det ser jeg ikke noe behov for, egentlig, sånn sett. Da skal du få lese et dikt for oss. Hvilket dikt har du valgt? Jeg har... Unnskyld, det er kolsen. Jeg tenker at folk er nødt til å forberede seg og ligge litt i forkant til nyttårsaften også. For nyttårsaften er jo julaftens utlagte tarm, som jeg pleier å si, og det synes jeg er et ganske godt bilde. Og diktet, det heter da Happy New Year med Sophie, rett og slett. Happy New Year med Sophie. Når folk står rundt og teller ned fra 10 til 1, legger jeg meg klar og sprer mine ben. På slag 12 tenner jeg ei lunte dynka i lut, for da skal luftvernsraketten i slufsa ut. Folk trykker det de ser, de gnir seg i eva. Så får de øye på det bengalske lyset jeg har planta i revva. Jeg lar det brenne helt ned til rasshåret. Det blir en greit imponerende effekt av det. Hvertfall når jeg gnid fosfor på skinkene og øvre del av låra. Når jeg ligger der på bakken og blinker og smeller, pleier folk å rope hva er det som egentlig skjer. Og da pleier jeg å svare, det er bare mor som lager show. Happy New Year! Det var Edel Hammersmark sine grove julehistorier. Ulla, tror vi dette blir en hit rundt omkring i det norske julehjem? Usikker? Usikker. Ganske gøyalt da. Ja, men nei, ja, altså, jo, kanskje det. Men jeg liker jo hun. Du liker hun. Men jeg er ikke så glad i hun, altså, Edel. Du vil ha litt varmere julehistorie? Ja, jeg vil jo det. Mm. Jeg tar det igjen i januar, da trenger man å sprite på tilværelsen. Ja. Men også, Edel snakket jo... Tenk å sprike. Nei, å sprike opp tilværelsen. Sprike opp tilværelsen. Din lille skitt. Din lille skitt. Lille skitt. Det er jo drøyt panel her, altså. Men, altså Edel, det var Edel syk på vår. Edel som gjør oss drøye, og Edel sa jo i intervjuet her at etter julebord så ble hun med på Olafia-klinikken for å ta en liten sånn utskrapning for at du har festet så vilt. Har du vært til gynekologen noen gang etter julebord, Linni? Nei, du, jeg har hatt kjæreste siden jeg var 4 år, så jeg har sluppet det. Du har sluppet det. Hva er det villeste historien fra julebord med deg? Fra gynekolog i julebord? Nei, julebord, ikke julebord. Gynekolog. Det er ikke noe... Du oppførte ganske fint, det. Jeg har faktisk det, trodde jeg. Ja. Ulla, har du noen sånn fyllehistorier fra julebord som du angrer hardt på? Jeg bruker jo å fortrenge det litt, men jeg var jo nettopp på Petre Gull, som føles litt som et julebord. Litt som et julebord. Ja, og da husker jeg måtte ta en runde med meg selv på søndag, fordi at jeg hadde et veldig sånn, svagt og diffust minne av meg, som synger R. Kelly oppe i fjeset til Sondre Justa. Og inni mitt hodet, så var det litt sånn at altså, jeg sto der og så på han, ikke sant? Og så sier jeg, altså, it's the remix to Ignition, ikke sant? Så føles det litt sånn i hodet mitt, men egentlig så var det bare sånn, mama roll in the bag. Altså, det var liksom, det var der. Men sto Sondre Justa liksom bare sånn... Han bare, gi meg mer! Nå har du meg, liksom. Ble det mer enn R. Kelly? Ble det forført?
Nej, han måtte plutselig på do. Han måtte plutselig på do. Oi, det kan bli tidligere. Ja, hør på hvorfor. Nei. Go, girl. Boom. Vegard, du kanskje for ung til å ha vært på julebord. Nei, men jeg var også på Petergull. Jeg har litt av festlig historie, jeg også. Ja, litt av festlig historie, du var. Nei, det var ikke så veldig festlig. Det var bare meg og Tara var kjempefulle, og så sto vi og banket på handicap. Hun bare, kom ut da, for faen i helvete, vi må tisse. Så kommer onkel P ut sånn... Oi, så går han sånn rolig forbi. Da ble jeg redd. Jeg ble veldig sånn bare, det er skikkelig sånn nobody som står der, for faen i helvete, så kommer han ut, og da ble jeg skikkelig redd, for jeg ble liksom sånn, å nei! Kom det sånn lys ut med han? Men han kom ut og bare, nei, var den sangen igjen? Hvilken av de? Hvordan er den? Og du tenker på den... Gardinen ned, nei. Glir forbi? Jeg savner det. Ja, glir forbi, kanskje. Men nå er det inne i NRK-husvarmen, skal sikkert på NRK-julebord. Er det noen kjendis du har livret for å drite deg ut for på julebordet? Skal jeg si deg en ting? Ja. Jeg skal på VG-julebord i stedet for. Du skal på VG-julebord? For dere spørte meg først. Jeg så ikke NRK-mailene. Sorry. Ja, kom til oss du og dritt deg ut så masse du vil. Nei, fy faen. Jo da. Og snapp litt. Hurra for julebord og hurra for skandaler der, og bare sånn, minimer dem så mye som mulig.